Jeg heter Ståle Solbakken, 46 år, kommer fra Grue i Hedmark. Jeg er 26 år, jobber som artist og jeg bare elsker jobben min. Jeg har nok litt mer klær enn de andre, tror jeg. Jeg heter Jarle Andøy, er 37 år gammel og kommer fra Larvik. Det er jo veldig fint her. Til forskjell fra ensomheten i nord, så er det mer liv og røre her nede i Meksiko. Mitt navn er altså Arild Behn, og jeg er 42 år gammel. Jeg meldte meg på Paradise Hotel for å få en ny utfordring. Ja. I kveld så er det jeg som fikk lov å ha tema til festen. Og da ble det selvfølgelig skikkelig piratfest. I am Captain Jack Sparrow. Jarle er en veldig kjekk pirat. Nå er det full fest, og det er snart på tide å seile ned i solnedgangen. Østen for sol og vesten for måne. Nå er jeg ytterlig forbannet på Jarle. På havet er det kun Neptun som krever sin skatt, og den betales med god bæsjerkrom. Trodde vi var voksne mennesker som skulle ha det gøy, så er det faen meg piratfest. Hæ? Pirat, jeg kan leke med mora si! Ståle var altså ikke fornøyd i det hele tatt med altså piratfest. Jeg vet ikke om det var fordi han lignet på Pinky, eller hva det var, men han var altså så sur. Det er så deilig å se altså, når mennesker trekker seg sammen og samler krefter. Ståle likte dårlig at vi skulle ha piratfest. Det kan jeg jo på en side skjønne, men man må jo kunne leke seg litt i randet. I kveld så har jeg tenkt å leke en lek med de andre deltakerne. Kongen befaler, så det blir jo da meg. Jeg bare tuller. Det blir den som føler seg altså verdig, denne kronen, det blir da kongen. Personlig så har jeg foreslått at Jarle, altså andre, kan begynne som konge eller kaptein.